Finn mandelen, raskeste vinner. Tiden starter nå. Tiden starter nå. Altså, det ville jo være greit hvis den lå. Kan den ligge i sukker også? Nei, det blir for dumt. Er det mandel? Tipper den oppi her. Dette her. Å! Nei, det var fingeren min. Så tenker jeg at vi smører litt utover. Og maler det utover, da. Wax on. Wax off. Helvete, irriterende. Det er jo verre enn sånn pizzadeig. Altså, det klistrer seg jo. Jeg må gå systematisk til verks. Det burde jeg gjort i sted. Det straffer seg. Er du sikker på at jeg puttet en mandel oppi her? Nå har jeg på en måte saunfart alt av risengrynsgrøt. Mandel, kan det være? Er det ikke min? Nei. Tenk hvor kaldt det er. Ta hånden. Nei, ta hele hånden. Holder du den opp, ja. Unnskyld. Kjenn. Så kaldt er det. Kødder dere meg? Låne. Låne hele tiden. Oh, well, you got me. Vet du hva? Jeg er ikke sur i gang, fordi jeg har kost meg. Altså, så mye. Men i helvete, den ligger jo her. Der er mandelen. Ja, stopp etter igjen. Faen! Helvete! Var han under tallerkenen? Ja. Og jeg løftet tallerkenen, og jeg så ikke. Nei. Her, fant han. Han var her. Han lå ved siden her. Bak her. Og maten, den smaker best når man får lov å grise. Ja. Fantastisk. Men jeg satt jo opp et skilt. Så jeg skulle slippe å grise og søle så fælt. Den er jo til ettertanke og lærdom. Ja. Altså, undersøk nøye før du gyver løs. Ah. Det er vel hanket en grunn. Kan vel være et mantra gjennom hele her, ja. Men det kom litt sent. Ja, jeg vet det. Hvordan gikk dette, Olli? Nei, skal vi se her sånn. Maria, altså, brukte jo lengst tid. Ja, men jeg koste meg mest. Du koser deg mest. Ja, det er bra. Du brukte 8 minutter på å kose deg. Koste meg i 8 minutter? Ja. Og så går det jevnt nedover da, eller kanskje oppover, til Jon, Mia og så Kalle, som var raskest. Ja. Men det er jo en deltaker igjen. Ja, det er jo en deltaker igjen. Ja. Er, ja, vi har jo en Magnus. Ja. Ja. Hva skal vi si om det, Magnus? Jeg tror det gikk greit. Ja, det er bare en måte å finne ut av det på. Ja, det er jo det. Vi ser på det. Ja. Ja. Finn mandelen. Raskeste vinner. Tiden starter nå. Ok, da er det bare å sette i gang, da. Den er sikkert... Du har sikkert lurt den vekk. Er ikke det typisk, da? Ja! Mandel! 5 poeng. Takk. 5 poeng. Helt perfekt. Hold on.